da var det bare skole annen hver dag. Men problemet var at jeg gikk veldig ofte i surr når det var skole og når det ikke var skole. Da. Så jeg møtte opp når skolen var stengt flere ganger. På grunn av det så fikk jeg litt redusert undervisning da. Så jeg lærte jo ikke å lese før jeg var 21 år gammel. Faren min var jo i militæret, gjorde karriere der. Han var jo, til slutt så hadde han jo jobbet seg opp til kjøkkenassistent i mannskapsmessa på Akershus Festning da. Men han hadde ganske mye ansvar etter hvert, blant annet så hadde han ansvaret for å tromle potitter, i sånne svære tromler. Og det var for at alle potitter skulle bli like store, for det var en sånn egen instruks på det militæret, at alle potitter skal være like store. Og det skjønner jeg veldig godt, for jeg kan tenke at hvis den ene potitten var større enn andre, så kunne det ført til krangel mellom soldatene, og hvis det da var krig for eksempel, så er det litt viktigere at de soldatene går løs på fiendene, at de går løs på hverandre på grunn av noen potitter. Og faren min oppfordret jo også meg til å gjøre en karriere i militæret da. Så jeg var jo på sånn seksjon da jeg var 18 år gammel, for at man skulle kontrollere at jeg var bra nok til å komme inn der og få uniform og sånt noe. Men da var de oppdaget at jeg hadde litt for høy vannstand i den ene lungen da. Så da mente han at de kunne ikke bruke meg marinen heller på grunn av det. Men da sa han legen, og det hadde han ikke behøvd å si, en lege som var der, men jeg kledde meg på overkroppen. Og så sa han at i jøsseball, sa han, når jeg ser den der brøstkassa di, sa han, så får jeg løst på kylling. Det synes jeg ikke han hadde behøvd å si. For det har fulgt meg litt siden, det har vært litt svårt og sånt, så jeg har ikke tørt å ta meg på overkroppen her ute på stranda og sånt, og på grunn av det. Men jeg skjønner det på en måte også, for jeg tenker deg en sånn lege som kanskje har stått hele dagen og sett på sånne ungdommer som da har tatt av seg på overkroppen og stått og banket dem på brøstbeina og kjent på nakkevirbla dem og sånt nå. Du blir ganske sulten når du holder på sånn en hel dag. Og i og med at han var lege, så har han sikkert ganske bra inntekter, og da er jo ikke noe å si på at han har råd til kylling midt på dagen. Jeg skjønner noe, men han hadde ikke behøvd å si det på den måten, kanskje.